Akto vil ha betinget fengsel for et samboerpar fra Nordfjord som står tiltalt for brudd på dyrevernloven. Påstanden er 120 dager for mannen og 60 dager for kvinnen. Dyrevernaksjonister tok seg inn i grisefjøset til paret og avdekket det de mente var lovbrudd, og det er grunnen til at paret nå står for retten. Påtalemyndigheten mener det utført grove brudd på dyrevelferdsloven. Og hvis det er et dyr i et fjøs i fare for å lide mye over tid, så er det veldig alvorlig, selv om du har mange dyr i tillegg.